ber all håndbagasje bli plassert I bagasjehyllene over eller under oksygentilførselen. Plasser masken over nese og munn og fest strikken rundt hodet. Pust normalt. Tilpass masken ved å stramme det elastiske båndet. Ta på din egen maske før det hjelper barn eller andre. Dette flyet har 8 nødutganger. 2 bak, 2 foran og 4 på midten over vingene. For å åpne nødutgangen over vingen, dra det røde håndtaket nedover. Forlat flyet ved å skli ned I bakkant av vingen. For å åpne dørene foran og bak I flyet, skal du dra håndtaket I pilens retning. Evakueringsskli vil blåse seg opp automatisk.